Yes. Yes, sir. God morgen. God morgen. Da vi I gang igjen. Da vi I gang igjen. Nummer 12. Yes. Ja. Og jævlig chill studio I dag. Det var så deilig. Jeg ble så glad når jeg kom inn her og så disse stolene. Jeg bare, yes, nå blir det deilig å sitte. Ja, de skal ha noe konsert, åpen scenekonsertgreier på Artilleriverkstedet her på fredagen, tror jeg, som driver I Rigge Skien og så videre. Så da hadde de liksom flyttet alt vi hadde rigget opp, og da tenkte jeg at nei, vi tar en litt chill studio-setting I dag. Ja, jeg må si jeg foretrekker dette. Det var, ja, det var jævlig deilig å sitte her. Det var mye, mye bedre, altså. Mye, mye bedre, så det foreslår jeg til neste gang. Det kan godt hende det blir det da. Ja. Så, ja, ja. Ja. Ellers, livet? Livet egentlig jævlig bra, skal jeg være ærlig. Så bra. Ja, det Noen som har det I disse tidene? Ja, det litt mindre jobb og sånn, men jeg har jobb, og har jeg liksom plutselig treffet noe rett I hjertet, så har jeg det så sykt bra med kjæreste og hele pakka nå. Så gøy. Ja, det sånn bom-bom-greie. Det ingenting som slår den følelsen med, nei, å trippe rundt på små rose skyer. Og nei, det helt rått, og liksom den troa på fremtiden med oss, liksom. Det lenge siden jeg har vært så sterk som jeg nå, så jeg really happy. Herlig. Jeg glad for din skyld. Ja, men det godt å høre. Det gøy. Det som sagt, det ingenting som slår den følelsen der. Nei, det ikke det, altså. Det Hun bor her I Horten nå, eller? Jeg bor I Tønsberg, men Tønsberg. Nå har vi veldig mer eller mindre bodd sammen I de siste to månedene, Så det gøy, ja. Det har bare vært naturlig, men Tønsberg-Horten, det jo ikke langt da. Nei, du gjør det godt. Det liksom godt, kvarter å kjøre, så det ikke noe issue. Så, nei. Så det super happy. Ja, herlig. Ja. Herlig. Du fortsatt lykkelig gift? Jeg fortsatt lykkelig gift. Ja. Jeg går ikke på små rosa skyer, det kan jeg ikke påstå, men vi har jo vært sånn nå til sommeren, så det faktisk fem år siden vi møttes. Ja. Det går fort, altså. Det gjør det. Og det som litt, det som jeg tenker på som litt morsomt, da, nå blir jo dette litt sånn personlig greie her, liksom, men det vi Altså, du har jo også vært igjennom den der lengre perioden med en masse dating og forskjellige kjærester og sånn I en periode av livet, for ikke alt for mange år siden. Mm. Og det jo liksom, og det har jeg også vært de siste fire årene. Så vi jeg tror vi vet den der feelingen å prøve da, å finne noe som passer det man vil I livet. Ja. Og så når det plutselig på en måte dukker opp sånn helt ut av det blå, det jo da det faktisk skjer. Det var jo sånn med Anine og meg også, liksom. Det var jo som vi bare visste hvem hverandre var og sånn, og så plutselig kom vi sammen I en setting, og så det bare kadrønn. Og det digg, så du vet liksom litt om det. Ja, jeg vet akkurat hva du mener, og just det når du liksom har passert 40 og I den I den bobla, datingbobla der, du blir lei, altså. Oh, du har liksom bare lyst til å slå deg til ro. Ja. Og det var sammen når jeg møtte Renate, for da hadde jeg egentlig bare, jeg må gi av faen I hele greia, ikke sant? Ja. Og så så var det faktisk en jobbekompis til meg, han spurte meg om, har du prøvd Tinder? Mm. Så jeg bare, nei, ikke det, bare sånn jævla, ja. Knullesite? Ja, koket på pul. ja, så tenkte jeg, så logget jeg meg inn og lagde en profil der, Og Renate da, det var samme dagen jeg signet opp der, så klikket vi like på hverandre da, og sen, så det var sånn. Når du minst, som du sier, når du minst aner det, og når du ikke leter aktivt, tror jeg, det da det skjer. Ja, det det. Det uten tvil. Det alle mine erfaringer nå. Har jeg jo dratt litt på året, så jeg har jo hatt noen forhold og datings opp igjennom. Mm. Og min erfaring at det da det funker. Ja. Når ikke det står pip I panna på deg, liksom. Ja. Og du har egentlig tenkt at alt chill, og så plutselig så møter du noen som bare klikker på et nivå som noe helt annet. Det er da det virker. Ja. Det det. Så. Og det også en ting som jo eldre du blir, jo vanskeligere blir det å finne noen som på en måte, for man blir jo mer og mer sær, eller man blir mer og mer
man har komfortabel med hvem man er om sine ja, ting, ikke ja, sant? Ja, ikke sant? Og du har ikke den greia med at du er så jævla villig kanskje lenger til å fire på alt mulig rart, eller du tenker at, vet du hva, det her er meg, mm. og take it or fucking leave ja, it, liksom. Sant? Og det er klart da, men samtidig, forhold er jo å gi og ta og kompromiss og hele pakka. Selv sagt, men just de grunnleggende tingene må være på plass. Det må det, altså. Så, ja. Ja, så der er vi tydeligvis bra om dagen. Så jeg får satse ja. På at det fortsetter. Ja, kanskje du blir gift snart også, da? For tredje gang. Har du vært gift to ganger allerede? Ja, jeg har vært gift to ganger. Så ja, never say never, sier jeg bare. Yes. Så, ja, jeg var tidlig ute første gangen, så... Ja, det må det ha vært da. Ja, da. Så, det sier man, det visste jeg faktisk ikke. Nei, ikke sant? Der kommer det fram ja, news in the podcast. Old news. Artig. Så, ja da. Så, nei, vi får noe se på det da, men har det i hvert fall jævlig bra. Ja, så, det er bra. Det er det viktigste. Ja. Det er det viktigste. Ja, og i og med at vi er i den der verden vi er i med situasjonen vi er i og sånn, det blir liksom litt sånn, det virker nesten som vi blir mer og mer vant av det på et vis. Ja. Folk er liksom litt mer chill around it, men samtidig så må vi jo ikke glemme, eller da, jeg har en tendens til å glemme, ja, altså. Det var sånn, jeg husker ut på en sånn langtur med MC-klubben og en gjeng her på søndag, og så kommer en kompis som hang seg på denne turen, da, som er utenfor klubben, som ikke har sett på lenge, liksom. Og det var liksom bare, hei, og sånn der bjørneklem. Ja, ja, ja. Og tenkte, oi, det skulle vi jo ikke. Men jeg glemmer meg. Ja, ja. Enda, altså. Ja. Så vi må fortsatt ta hensyn til dette her, men... Men igjen, nå er det noen nye nyheter i morgen, skjønte jeg. Så ja, jeg er så spent på, og det er vi jo alle, og de fleste som hører på denne podden i hvert fall, når treningssenterne kan tenkes å åpne. Ja, det er ikke noe tvil. Så det er vel dessverre i den såkalte høyrisikogruppen. Så det er jo, vi trenger jo ikke å si, en lege til å fortelle det egentlig. Altså, her står det jo mennesker oppå hverandre og svetter og spruter bodily fluids over et helt gym, liksom. Nå vet jeg ikke helt hvor du trener den. Det skulle du visst. Ja, ikke sant. Ja, jeg tenkte på svette og sånn. Okay, okay, okay. Så, ja. Kommer helt an på hvordan du legger det fram. Ja, det gjør det. Sett komma riktig, liksom. Fy faen. Jeg ser det for meg, altså. Uff, ja. Neida, det var noe svett og sånn jeg tenkte på. Så treningssenteren her, høyrisikogruppa, det, nå blir det bare feil nå. Høyrisiko på få. Oh my god. Neida, basically vi håper at treningssenteren åpner snart. Ja. Jeg tror vi trenger det nå. Ja, fader ass. Oi, oi, ja. Så, ja, ja. Nei, i hvert fall så skal vi ha en gjest i dag. Hvem er det egentlig? Ja, vet du hva? I dag har vi en gjest som har en solid, er vel egentlig noe mildt sagt. Hun har en skikkelig solid utdanning. Ok. Hun har doktorgrad i... Vet du hva? Jeg kan ta og åpne den websiden her. Ja, det kan jo være greit å ha facts her riktig. Hun har doktorgrad i idrettsvitenskap, mastergrad i idrettsernæring, master of sport nutrition, kandmag i næringsfysiologi. Så hun er en så hun har peiling, velutdannet dame. Ja, og så har hun vel også direkte erfaring med vårt område, fitness og trening og sånt. Ja, ja, hun har selv konkurrert. Jeg blir Therese Fostervold Mathisen, er det vi skal ha som gjest. Ja, det var kanskje greit å få med. Ja, jeg ble kjent med henne rett i begynnelsen av 2000 når jeg hadde flyttet til Norge for å trene hun stilte for samme klubb som meg, Partnergym, ja. Kristian Egner. Mm. Så vi konkurrerte sammen då första gången i 2002. Så hon har konkurrerat, så vet vad det drejer sig om. Ja. Och det vi ska snacka om, det är ju hennes tema egentligen. Yeah. Så jag känner inte själv personligen att jag liksom har 100 frågor och sånt runt det, så vill ju det komma sånt lite efter vart. Mm.
regner jeg med, for det er jo et tema som er, og ikke minst dette med spiseforstyrrelser. Yes. Jeg tror det er mye mer vanlig enn man kanskje ser og vet, og framförallt i miljøet vårt. Ja, jeg tror det, ja. Jeg vet jo selv når du er på konkurransediet, du blir fucka i huet, og det tar... Så nå etter at jeg stilte i fjor, i fjor høst, det tok i hvert fall 2-3 måneder før jeg var tilbake og ikke var så her matfokusert. Mm. Det som du går og tenker på mat hele tiden, uansett om du kan spise så mye du vil. Så, ja. Så det tar tid å få kroppen tilbake. Det gjør det. Det gjør det. Og da framförallt med du har sosiale medier, og du ser folk ser så rå ut på alle bilder og allting. Ja. Og det er mange som vil se ut sånn hele tiden, ikke sant? Ja, og det er jo en av de store problemene, spesielt for unge mennesker, som det hjelper nesten ikke hvor mange ganger man sier til at ja, men vi ser ikke sånn ut bestandig. Det her er the top of the top, og bildene og videoene er gjort når vi var i top shape, og nå er jeg på å si, synes jo ikke muskulaturen min lenger heller, liksom. Nei. Men det hjelper ikke, for det er det man pusher ut i sosiale medier, og sosiale medier er i dag på å si, vår store kanal. Og det sånne ting tror jeg kanskje Therese kan snakke litt om også. Ja, jeg vet hun har veldig innsikt i dette. Ja, så bra. Også drevet forskning på hvordan man best kan bote for eksempel da bulimi med kognitiv terapi, det vil si trening og sånne ting. Så det skal bli interessant å høre. Ja, så bra. Og en liten melding til alle dere som ser på og hører på oss. Og det er sykt viktig at hvis vi skal kunne klare å fortsette med dette her sånn, så må du som synes dette her er kult, du må faktisk dele det, tipse de som kunne hatt interesse av å se på det og så videre. Bare en like hjelper. Så gjør det om du liker det vi gjør og synes det er litt kult om vi skal fortsette. Så ja. Klikk, liker og... Og gjerne dele. Del podcasten, del YouTube-videoene, slik at fler får mulighet å se det. For jo fler følgere vi får, jo større mulighet har vi å kjøre enda fler episoder, få enda fler gjester, enda fler interessantere gjester. Ja, og ikke minst at vi kanskje kan faktisk gjøre podcaster andre steder innimellom også. At vi kan dra på et gym, eller at vi faktisk kanskje kan stikke og besøke Samir i Dubai da, og gi dere first hand information og det ene og det andre fra mange kule steder. Men sånt koster litt, og da må vi prøve oss å få opp antallet på denne podcasten og vloggen her. Så gjør det. Skal vi ringe Therese da, kanskje? Det kan vi gjøre. Herlig. Klapper vi det i gang? Da kjører vi. Blir du klar, Therese? Jeg er klar. Så bra. Da sier vi velkommen til Therese Fostervold Mathisen. Ja, velkommen. Takk for det. Takk. Du kan vel starte med å gi folk en presentasjon av deg selv? Ja, jeg er ernæringsfysiolog. Jeg har en bakgrunn for ernæringsutdanningen som helse- og treningsterapeut. Har jobbet i en 12-årsperiode i et eget foretak som ernæringsrådgiver. Drevet mye foredrag, undervisningsvirksomhet og konsultasjonsvirksomhet, medieuttalelser og artikkelproduksjon. Så har jeg de siste 5 årene gått videre i akademien med å gjøre ferdig en doktorgrad i behandling av spiseforstyrrelser med en helt, nesten litt kontroversiell, men helt ny behandlingsmetode. Og etter denne doktorgraden så jobber jeg nå videre som forsker og underviser på Høgskolen i Østfold. Ja. Det er jo litt det da. Det er jo ikke noe leke... Solid utdanning, det. Og så har du vel også erfaringer med trening, fitness, konkurrering, den biten. Du har litt erfaring der også. Ja, jeg vil jo si da at jeg bærer på både tung egenerfaring og akademisk kunnskap rundt de temaer og fagområder som jeg brenner for. Da. Og det er som du sier, jeg har en lang idrettsbakgrunn. Jeg har jo alltid drevet med idrett fra barneårene oppover, sånn de tradisjonelle håndball og litt volleyball og sånn.
Mens de senere, mer holdt på å si voksne ungdomsårene, så var jeg aktiv styrkeløfter. Den likte jeg, voksne ungdomsårene, den likte jeg, Therese. Ja, ja. Ja, men det var litt for å skille på at nå er jeg blitt, nå er jeg ikke ungdom, nå er jeg voksen. Så hvis vi sier de voksne ungdomsårene, som var en tid tilbake da. Den skal vi bruke, så... Andreas. Den skal vi huske ungdomsårene, den må vi huske. Tusen takk, Therese. Ja, ja. Godt å høre at jeg kan utvide ordrepertoaret. Ja, det er bra. Nei, men da drev jeg altså med styrkeløft og prøvde også avslutningsvis med athletic fitness. Den har jo på en måte vært en sportsgren som har brent litt ut da. Ja, det men den var spennende, synes jeg, fordi den hadde dette idrettslige elementet med seg på scenen. Og i tillegg til liksom å være en aktiv idrettsutøver selv, så har jeg jo jobbet mye, som jeg sa, i eget foretak, og jobbet aktivt med kundemasse. Så jeg føler jeg har en god innsikt i hva som rører seg av utfordringer blant folk flest, og hvordan det er å være idrettsutøver i ulike situasjoner, enten det handler om å bare prestere, eller om det handler om å også manipulere kroppsvekt, for eksempel. Og nå da en god faglig kunnskap på hvordan dette, disse ulike elementer påvirker oss, både det å prestere og det å regulere vekt uavhengig av aktivitetsnivå, egentlig. Mm, mm. Ja, for det er også en sånn, jeg tenker jo sånn, ok, nå skal vi prate med Therese, vi har sinnssykt mye kunnskap rundt det her. Jeg sitter jo ikke personlig med 1000 spørsmål, men, så jeg tror nok du må... lede an litt inn på temaer og sånn. Ja, jeg vet jo, eller det vil si, jeg vet ikke, jeg har hørt og jeg tror at det er mye spiseforstyrrelser, mye rundt dette her innen den trenings- og spesielt den fitnessverden. Så det tror jeg kanskje du kan innlede og prate litt grann om dine erfaringer og ikke minst da det du driver med. Jeg kan jo begynne med å si at det med spiseforstyrrelser var egentlig et fremmed tema for meg i veldig mange år. Og noe jeg overhodet ikke egentlig hadde noen kunnskap eller kjennskap til i ungdomsårene. Min interesse for ernæring, den kom litt sånn tilfeldig under utdanningsløpet som helse- og treningsterapeut, hvor kosthold også er en viktig bit av det å veilede folk i livsstilsendringer og aktivitetsvaner. Og etter hvert så kjente jeg litt på det at som styrkeløfte, hvor du faktisk skal da trikse vekta di litt opp og ned i vektklasser, og for så vidt også klare å prestere på dagen det gjelder, så erfarte jeg at det var ikke så mange som kunne gi meg kunnskap i hva jeg skulle gjøre for å gå ned de par kiloene jeg trengte på å justere vektklassen min, eller vite at jeg klarte å ha trøkk i kroppen til å ta i på stevnedagen. Og begynner å tenke litt tilbake til egen idrettskarriere, i ballidrett også, det var aldri noen som fortalte noe om kosthold. Og vi var på lange cupopphold og var dritslitne i løpet av en helg med mye kamper, men det var ingen som sa noe om timing av mat og hva vi burde ha spist eller ikke spist og så videre. Så etter hvert så fant jeg ut at det var mer ernæring jeg ville vite mer om, og spesifikt da mot det å prestere. Fordi jeg hadde et ønske om å komme tilbake til idretten og bidra med økt kunnskap, sånn at ikke så mange utøvere står i den tvilen og frustrasjonen jeg selv hadde kjent på. Jeg erfarte jo ganske raskt at det er vanskelig å komme tilbake til idretten, fordi at de i hvert fall organiserte idrett drives på dugnad og frivillighet, så det var ikke så mye å leve av som ernæringsfysiolog hvis du ønsket å selge inn dine tjenester der. Men etter hvert så har jeg da fått økt kunnskap om at mange da opplever dette med vektregulering i idrett som veldig vanskelig, og det tipper litt over til mer sykelige regimer. Og så har vi også kunnskap nå om at det er ikke nødvendigvis idretten som medfører at folk begynner å få et spiseproblem, men at de søker seg mot spesifikke idretter hvor det er lov eller lett å skjule at man har et spiseproblem. Generelt så viser det seg at ungdom og mennesker som er fysisk aktive, de får et bedre selvbilde, mestringsfølelse, egenopplevelse, og står bedre rustet i å tåle en del påkjenninger i livet. Og generelt så vil man da tenke at det å være fysisk aktiv og et godt forhold til egen kropp vil være en buffer og en beskyttelse mot det å utvikle for eksempel såpass ekstrem spiseforstyrret atferd at du har en diagnose som kalles spiseforstyrrelse.
Men så ser vi dessverre da at i en del idrett så er det faktisk en høyere forekomst av spiseforstyrrelser enn det vi ser i den generelle befolkningen. Så vi trodde at det å være fysisk aktiv skulle gi deg en fordel og stå bedre rustet fordi du har et bedre forhold til egen kropp og selvfølelse og selvbilde. Men så ser vi da plutselig at det er faktisk litt ille stilt i noen idretter. Og da er det klart at dette finnes jo i alle idretter og alle samfunnslag, uavhengig av idrett eller ikke. Da. Men som jeg sier, jeg har plutselig sett da, med en del kartlegging, at det er faktisk en overforekomst av spiseforstyrrelser og spiseforstyrret atferd blant aktive, en del aktive i forhold til de mindre aktive i befolkningen. Men hvis jeg skal prøve å tenke litt i forhold til, det er sånn som jeg tenker noen ganger da. Ja, jeg hører at det er mange som har spiseforstyrrelser og søker seg kanskje mot fitness-trening-biten og den greia der sånn, for der får man liksom en slags kontroll på det man spiser. Så jeg kan jo fort tenke at det er synd at man har spiseforstyrrelser og den biten der, men er det ikke da kanskje litt bra at man bruker det inn mot en litt sunnere greie med trening, komme i form, spise sunn mat og den biten der sånn? Eller tar jeg feil der? Jeg tenker helt feil der, liksom. Nei, jeg forstår veldig godt tankegangen din, og jeg ser veldig mange reportasjer i ulike treningsrelaterte miljøer, altså magasiner og nettsteder, som veldig ofte presenterer sånne suksesshistorier. Gikk fra anoreksi til fitness, fikk det bra, se på kroppen, nå er hun frisk, ikke sant? Og så glemmer vi det at kroppen og utseendet på kroppen handler ingenting om hvordan man har det med seg selv og hvorvidt man har en diagnose eller ikke. Og jeg tenkte jeg skal lande litt på den, men jeg bare løfte frem det at selv om vi ser spiseforstyrret atferd og også spiseforstyrrelser i veldig mange idretter, så er det noen som er spesielt utsatt. Og det er jo helt klart de som har fokus på vekt, ikke nødvendigvis bare estetisk sett, men det er helt klart en risikogruppe i seg selv. Da. Disse ulike idretter, RS, stup, gymnastikk og fitness, som du er inne på, ikke sant? Hvor du skal faktisk levere produkter kropp i utseende. Det er en høyrisikosport, helt klart. Men så har du også disse som vi kaller vektbærende idretter, som for eksempel å løpe maraton, det å gå på ski, der du skal bære din egen vekt over en veldig lang distanse. Det er jo ikke å legge skjul på at det å ha en lavere vektmasse og flytte da over tid vil være energibesparende og gjøre at du eventuelt kanskje holder ut og vinner, ikke sant? Og til slutt så vil jeg kategorisere det som vi kaller vektklasseidretter. Boksing og ulike kampsport og styrkeløft og vektløfting, hvor du skal trikse opp og ned, ikke sant? Så disse ser man jo en overforekomst i forhold til andre idretter. Og så kan man lure på, er det idretten som utløser dette problemet, eller er det det at man søker seg mot det? Og det er begge deler. Det er det helt klart. Det er begge deler, for jeg vil jo fort tenke at det er litt sånn at man søker seg mot. Men er dette noe som har blitt mye mer av nå på senere år? Eller har det alltid vært sånn litt i kulissene? Jeg tror nok det alltid har vært sånn. Men jeg har lyst til å lande litt på det Jon sier med fitness. Er det ikke bedre at de nå får kontroll og spiser litt? For det... Min erfaring fra fitnessmiljøet var jo før sosiale medier. Den er natt og dag, for å si det sånn. Da var det ikke så lett å holde kontakt med en tilhengerskare som liket deg opp i skyene og som pushet de ekstreme interessene dine så veldig høyt. Jeg synes det er litt uheldig utvikling da, fordi vi ser det at det er veldig mange nå som søker seg mot fitnessidretten med en underliggende spiseforstyrret atferd eller spiseforstyrrelse. Fordi de nå har funnet en idrett hvor det er lov å være opptatt av kalorier og matinntak. Hvor du skal være det. Hvor det er lov å trene mye. Fordi du skal være det. Og dette har jo også blitt en idrett som skiller seg fra den tradisjonelle kroppsbyggersporten, hvor kroppsbygging handlet om hele tiden å utvikle seg, ikke sant? Utvikle masse. Og skulle du utvikle muskelmasse, så kunne du ikke være halvdefa året rundt. Du var nødt til å slippe deg opp i vekt og legge til rette for en vekst i kroppen, ikke sant? Ja, nok kalorier. For det er liksom en av de tingene som jeg har tenkt litt på. Før så var det sånn, akkurat sånn som du sier, byggere den gangen. Da var det sånn at i off-season så var det egentlig heit,
Altså, det er feit i gåsetegn, men altså, det er jo da i forhold til hvordan man ser ut når man er på scenen. Men i dag så er det sånn at det virker som om de aller fleste absolutt ikke lar seg komme så høyt opp i vekt. Jeg har jo masse kompiser, eller vi har masse kompiser som veide typ si 98-100 kilo på scenen. Det er jo snakket om svære gutter her, liksom. Men off-season så var det 130 kilo, 135 kilo. Men det er jo nesten ingenting lenger. Og det er ikke sunt det ene eller det andre egentlig. Altså jeg helt enig. Det var liksom, det var ikke uvanlig å gå ned 20 kilo på diett for å komme i sceneform. Og i dag så går det ned 6 kilo og så de i sceneform. Så det en stor differanse her. Det ganske ekstrem differanse faktisk. Ja. Og det jo verken, altså verken det ene eller andre veldig bra. Noe midt imellom hadde kanskje vært bedre. Fordi at hvis du driver stadig og svinger deg 20 kilo opp i vekt, så ikke det bra for de ulike fysiologiske prosesser, som for eksempel skjelettmasse eller stoffskift over tid og så videre. Men det heller ikke bra å gå da halvdeffa gjennom året i en egentlig en tilstand hvor kroppen ikke har det suverent bra, rent fysiologisk, og som regel ikke mentalt heller. Og det det jeg litt bekymret for da, disse som nå er veldig opptatt via sosiale medier også, hvor du får den økte drivkraften til å være opptatt av det, holder seg litt sånn halvdeffa året igjennom og lever etter de samme regimene som man gjør normalt 3-4 måneder på diet, men som man nå trekker ut i det lange løp. Så nå er det på en måte å bevege seg inn i et miljø hvor det er lovliggjort da, å telle kalorier og trene mye, hvor det er lovliggjort å være veldig restriktiv gjennom uka, men å ha en såkalt cheat day. Og det var der jeg skulle liksom tilbake til når vi holdt på før sosiale medier. Jeg tror ikke noen av oss kunne begrepet cheat day da. Altså på off-season så spiste du det du skulle, men på diet så skulle du helst holde det strikt, og så kunne man ha en såkalt spisedag. Men de virkelig gode utøverne, de spiste jo da mat. De spiste ikke junkfood og godteri og is og bøtter og spann og dritt, ikke sant? De spiste kvalitetsriktig mat. Når jeg hadde cheat day, og coachen min sier at hva jeg skal spise, jo, så var det ekstra ris, en ekstra kjøttklump, eller et eller annet sånt nå. Det var ikke en haug med brødskiver med nougatti og godteri og sjokolade og sånn skit som var liksom. Det var ren sunn mat. Det var bare mer av det enn man gjorde. Ja, jeg helt enig, og det er sporet helt av med disse cheat days da. Vi som gikk på diett før sosiale medier, hvor vi viste hva vi gjorde, eller sånn som de gjør nå, hvor de viser sine cheat days. Altså, vi turte jo knapt å snakke om at vi hadde røket på dietten og spist en proteinbar mer enn det sto på planen, ikke sant? Det var fy, det var svakhet, det snakket vi ikke om. I dag har man lovliggjort det mønster at du skal på diett, du skal telle kalorier, du skal være strikt, og du skal ha preppet maten din uka gjennom, men så skal du ha en cheat day, da skal du såkalt grisespise, og du må gjerne ta bilder og skryte av hvor mye du har klart å spise. Og da begynner vi å lovliggjøre det atferdsmønster du ser ved alvorlige spiseforstyrrelser. Og da er det klart, da er det lett å bevege seg inn i dette miljøet hvis du allerede har en underliggende problem, og ikke blir fanget opp fordi du går inn i et miljø hvor dette er normal atferd. Og gjerne det at etter cheat day så blir det litt dårlig samvittighet, så da tar du inn en ekstra treningsøkt dagen etterpå for å kompensere. Og da er vi inne i et bulimisk atferdsmønster, og så er en av diagnosene for spiseforstyrrelser. Og dette er jo litt av det vi ser når vi kartlegger nå, for vi har jo nettopp gjennomført en kartlegging av fitnessutøvere også her i Norge. Og da ser vi dessverre en veldig høy andel med selvdefinert spiseforstyrrelse, at de innrømmer å ha hatt det tidligere. Og vi ser med våre måleinstrumenter at en god del av de dessverre fremdeles har problemer. Vi kan ikke si om de hadde det før de startet med fitness, eller om de fikk det av fitness, men vi ser at det er en høy andel, og jeg finner ikke det unormalt, fordi at dette er et miljø hvor det på en måte er akseptert å leve på den måten som man dessverre også gjør ved spiseforstyrrelser. Hva tror du at en sånn, og din oppfatning, det kanskje ikke finnes noen direkte forskning på det, men en da som har kanskje noen underliggende spiseforstyrrelse, som kommer inn i fitnessmiljøet, og da skal stille, gå på en hard konkurransediet, blir det verre da? Ja,
Det blir helt klart verre. Det som blir verre, det er ikke på dieten frem mot konkurranse, fordi at da er dedikasjonen og motivasjonen så sterk at det er små glipper underveis, men ikke noe alvorlig som preger hverken deg mentalt eller fysisk. Etter hvert begynner du å bli sliten selvfølgelig, det kjenner vi jo igjen når det nærmer seg konkurranse. Da er man jo ikke på høyden hverken fysisk eller psykisk. Men det som skjer etterpå, hvor alle snakker om at ja, men da skal du spise deg gradvis opp igjen, det er det jo ingen som gjør. Alle ryker på smell etter smell, fordi at kroppen er sulten. Det er en helt vanlig fysiologisk mekanisme som driver deg mentalt til å ikke klare å stoppe, ikke sant? Kroppen er utsulta og trenger mat. Og når du nå ikke lenger har den bremsen som konkurransen og scenen var, så er det vanskelig å holde igjen. Det er ikke noen argumenter, liksom. Du tenker at jeg tar det neste dag, og så klarer du ikke det. Men jeg har lyst til å... litt sånn psykisk nedtur av det også, fordi at det endrer seg så ekstremt fort. Man har jobbet i månedsvis med å komme inn i en form som det syns striper og blodårer og det ene og det andre, og så går det liksom, så er det en uke liksom, så er det bare sånn puff, det er borte, det går fort, og den er tøff. Jeg svartmaler jo veldig nå og sier spiseforstyrrelser alt sammen og fitness alt sammen. Men jeg er jo fullt klar over at majoriteten har nok ikke en spiseforstyrrelse, selv om de har det vi kan kalle en spiseforstyrret atferd, fordi du er så himla opptatt av hva du skal spise og ikke spise og så videre. Så er det ikke nødvendigvis en psykisk belastning å ha dette fokuset for alle. Men når du spurte innledningsvis, er det ikke bedre at de tar steg fra en spiseforstyrrelse til å gå inn i miljøet og lære seg riktig? Jeg tenker at grunntanken din ved å gå fra det syke til å lære seg hva som er riktig, det er jeg helt enig i. Men hvis du går inn i et miljø for å lære det riktige som fortsatt har fokus på kropp, så er det ikke riktig. Fordi grunnproblemet med spiseforstyrrelser er at du overevaluerer kroppen din. Hvor viktig det er å presentere kroppen din for andre som et prosjekt du har mestret. Og når du da går inn i et miljø som faktisk da bare utelukkende har fokus på kroppen din, så flytter du på en måte bare fokuset fra å spise for eksempel minst mulig, som en anorektiker da vil gjøre, til å for å gå ned i vekt og bli tynn, til å nå forme kroppen på en annen måte. Og det er fremdeles like sykt, men selvfølgelig sånn umiddelbart tenker man det er bedre fysisk, men det er egentlig ikke det, for vi ser at det er en del ringeffekter på stoffskifte og på benmineraltetthet, og hvis vi ser borti det fra den psykiske belastningen der da. Det er jo liksom sånn, hvis jeg skal liksom dra egne erfaringer inn det, og jeg har på ingen måte spiseforstyrrelser, men allikevel så blir man litt forstyrret av, for jeg merker jo en forskjell på meg og kroppen min etter at jeg da har i mange, mange år levd veldig sunt. Så jeg har en ganske flat, sunt kosthold med sunne råvarer og så videre. Og etter en def og så videre, så var det enda verre. For når jeg kom tilbake liksom til livet igjen da, ved å spise normalt uten at jeg hadde noe forstyrrelse av noe greier, så merker jeg at fy faen, hvis jeg spiser det en haug med brødskiver og det er bolle eller et eller annet, magen er jo totalt opprør. Og så tenker jeg, oi, nå må jeg ha fått en eller annen slags intoleranse for et eller annet her, for det her er jo helt på trynet. Så selv om man ikke har psykiske forstyrrelser eller spiseforstyrrelser og så videre, så blir du absolutt preget av et langtids behandling av kroppen når du endrer det igjen etterpå. Så det er jo litt sånn interessant her. Ja, og det er klart at har du gått på en streng diet, så er ikke bare kroppen generelt utsultet, men tarmen din er også utsultet. Tarmen din fungerer ikke optimalt. Dels at den ikke har møtt de ulike matvaregruppene hyppig nok til å tolerere det, for det er jo en trenbarhet du må gjøre med tarmen din, for eksempel å tåle brødvarer. Men også det å i det hele tatt å ta imot en større mengde mat og fordøye det tilstrekkelig bra. Så veldig mange vil ha mage-tarmproblematikk med både mye gassdannelse og også en del forstoppelse etter dietperiodene. Dessverre så er det mange som trekker slutninger om at de ikke tåler ulike typer mat og kutter ut matvaregrupper, og det kan være sterkt uheldig, for begynner du å trikse der uten god hjelp, så kan du jo påføre deg en del ernæringsmangler som ikke er heldig. Jeg tenker at de fleste bør være klar over at en utsulta tarm tåler generelt dårlig mat, så det handler bare om å trene opp tarmen igjen. Og så tenker jeg at din erfaring som du beskriver når du spiser boller, det var jo ikke én bolle du spiste da, ikke sant? Så når det blir...
blir litt mange boller, så blir de fleste litt oppblåst. Det er helt normalt. Jeg har jo normalt, altså. Men en ting jeg må spørre da, i forhold til spiseforstyrrelser. Man hører jo alltid at jenter har veldig ofte spiseforstyrrelser. Men er det like vanlig at gutter, eller er det gutter som også har spiseforstyrrelser? Ja, jeg må bare presisere, jeg vet hva du mente, men bare presisere deg. Det er ikke riktig å si at jenter har veldig ofte spiseforstyrrelser, men det er flere jenter enn gutter som har spiseforstyrrelser. Ja, ja. Det var sånn. Ja. For det er det man hører. Man hører om jenter som har det, men man hører aldri om gutter, liksom. Nei, statistikken sier at det er 10 ganger så mange jenter som gutter som har spiseforstyrrelser. Den statistikken tar utgangspunkt i anoreksi og bulimi. Nå har vi en ny diagnose med overspisingslidelse som kommer inn, og den viser seg å være mye mer kjønnsnøytral. Og for å være liksom raskt, en sånn rask oppklaring, det som skiller de adferdsmessig da, for det underliggende er veldig ofte likt, enten det kan handle om egenverdi og evaluering av egenverdi, eller det kan handle om traumatiske opplevelser i oppveksten og omsorgssvikt, som kan være utløsende årsaker, sammen med genetikk, og det må vi ikke glemme, det er genetikk som ligger mye bak ulike lidelser, også spiseforstyrrelser. Men hvis vi ser på symptomene, så vil jo anoreksi, så handler det om å spise veldig lite, ofte trene veldig mye, sånn at man blir veldig avmagret og tynn. Ved bulimi så har du det i alle vektklasser, men veldig ofte i normal vektklassen, så du ser det ikke på de. Men de har da gjentatt episoder hvor de mister kontroll over matinntak, og spiser mye mat, og prøver å kompensere i etterkant, enten med å kaste opp maten, bruke avføringsmidler, eller å straffe seg selv med mye trening. Og så har vi overspisingslidelse, som er på vei inn i det diagnostiske systemet, som har vært siden 2013 i det amerikanske diagnostiske systemet, og det handler da om mye av det samme som bulimi, gjentatte, ukontrollerte overspisingsepisoder, men de har ingen tømningsadferd etterpå, så de kaster ikke opp eller trener det vekk. Så i den diagnosegruppa så vil du stadig se en økende vekt som følger da, sykdomsforløpet. Så en del av den overvekt-fedme-problematikken vi ser i samfunnet, ikke alt selvfølgelig, men en del av det kan handle nettopp om en sånn type lidelse. Og det er litt trist at det er få som kjenner til at dette faktisk er en diagnose, for det er mange som klandrer seg selv over at man ikke har dedikasjon og selvdisciplin, og så handler det faktisk om en lidelse man trenger hjelp til å håndtere. Jeg har faktisk aldri hørt om akkurat det. Jo, altså det er en sannhet, og de anslår at rundt en 30% av de som søker seg mot fedmekirurgi, altså sånne mage-tarm-operasjoner for å gå ned i vekt, rundt 30% av disse har en slik type diagnose. Og som sagt, her ser vi mye mer kjønnsnøytralt mønster, hvor det er flere gutter enn vi ser i de andre diagnosegruppene. Hva med megareksi oppi dette her? Ortoreksi og megareksi, det er mer sånn type begreper man bruker for å betegne... Hva er ortoreksi? Jeg vet faktisk ikke hvordan jeg skal godt å oversette det, men det er altså... Det er sammen med megareksi. Ja, men megareksi handler jo om det der at du ønsker hele tiden å bli større, at du ikke ser ditt eget speilbilde for det er, men at du har da en jakt på å bli stadig større. Ortoreksi er det veldig mange som knytter til trening også, det at du skal trene veldig mye, men egentlig så handler ortoreksi om bare det å spise ekstremt sunt hele tiden. Disse diagnosene er ikke nedfelt i hverken det amerikanske eller det europeiske diagnostiske systemet, så det er mer sånn, det er mulig det kommer etter hvert. Det som mangler er veldig klare definisjoner på hvorvidt du har diagnosen eller ikke. Så det mangler litt ennå, selv om man har prøvd å utvikle noen måleinstrumenter for å fange det opp, så finnes det ikke klart. Ja, jeg nevner det egentlig litt sånn bare fordi det er et ord som veldig mange vet om, og kanskje kobler gutta mer inn mot enn bulimi og sånne ting da. Så det er derfor jeg bare drar det opp for å få det inn. Men det er klart at når jeg sier det 10 ganger så mange jenter som gutter, så er jo det på et befolkningsbasis. Og jeg nevnte jo innledningsvis her at vi har noen risikosport hvor vi ser at det er en høyere forekomst. Og her kan vi begynne å snakke om en høy forekomst blant gutta også, hvis vi går inn og ser på vektklassidretter for eksempel. Eller eventuelt fitnessbyggemiljøet. Jeg har ikke sett noen målrettet screeningundersøkelser som ser på gutta alene der. Så det mangler. Vi har ikke tall på det.
Just sånn som bulimi da, for eksempel. Hvor vanskelig er det å bli av med noe sånt, å bli så å si frisk fra det? For jeg vet jo selv de ganger jeg har stilt, hvor man blir da, som du sa i stad, ikke sant, og da på sluttet av dietten, du begynner å bli sliten og sulten, og man tenker på mat døgnet rundt. Og jeg vet jo etter konkurranse, det tar jo fint 2-3 måneder før man er tilbake i normalen, og ikke er matfokusert og sulten, så å si. Så jeg tenker det å bli liksom kvitt bulimi, det må jo ta utrolig lang tid. Ja, også det er litt vanskelig å sette likhetstegn mellom den erfaringen du har etter diett kontra det å ha en diagnose med bulimi, for det handler om litt ulike underliggende årsaker da. For du har jo en helt klar årsak blant din drive for å spise etter en diett, hvor du har vært fysisk utsultet og jobbet målrettet og på en måte akseptere litt at dette kommer i etterkant, selv om det er litt vanskelig å stå i der og da. Mens ved bulimi så ligger det jo helt andre underliggende årsaker, som for eksempel lavt selvtillits, lavt selvbilde, hvor man har funnet det meningsfylt å lage et prosjekt kropp, hvor du skal forme kroppen din, ta kontroll over matinntaket ditt, og tenker at det er dette som skal til for at jeg føler meg bedre med meg selv, det er dette som skal til for at andre liker meg bedre, det er dette som skal til for at jeg lykkes. Hvis jeg klarer å ta kontroll på dette, så har jeg kontroll på livet mitt. Så det kan være noe av grunnene som ligger bak for eksempel en spiseforstyrrelse. Og det kan være tilfeldig at det ble prosjekt kropp og mat som var kontrollelementet. Det kan være andre ting man bruker for å håndtere det som er vanskelig å forholde seg til i livet. Spiseforstyrrelser kan også være et uttrykk for som selvskading. Altså noen velger å fysisk skade seg selv, rispe opp og skape fysisk smerte på kroppen. Som et valg fordi at det man kjenner på rent psykisk av tanker og følelser i kroppen er for vanskelig å forholde seg til. Og det er ikke sånn at du kan si, nei, nå gidder jeg ikke tenke på det lenger. Tankene går ikke an å fjerne, men hvis du påfører deg fysisk smerte, så har du faktisk fjernet en del av de mentale tankene, fordi du plutselig nå kjenner smerten i stedet. Og noe av dette kan man se med spiseforstyrrelser også, det der å overspises, sånn at man mister på en måte nesten bevisstheten, fordi man spiser så utrolig mye mat. Eller det da etterpå å få lov å tømme seg, og rense på en måte, og føle seg tom for tanker ved den type adferd med tømningsadferd. Ja, da er vi i gang. Please continue. Ja, nei, jeg tenker når vi snakker mye om fitnesssporten og at dette er en høyrisikoidrett, da, så tenker jeg det er viktig å også da vektlegge og følge opp det Jon sier, kan man ikke bli friskere hvis man lærer seg å spise og trene fornuftig? Jo, du kan få det bedre hvis du lærer deg litt hva kroppen faktisk trenger, og hvordan kroppen reagerer og har det bra med seg selv når den får være regelmessig fysisk aktiv. For det er en stor fordel å være regelmessig fysisk aktiv. Men hvis det underliggende driven for å spise bedre og være fysisk aktiv er for å forme kroppen, så er det, jeg vil si, umulig å få det bedre med seg selv hvis du faktisk har en spiseforstyrrelse som er drivende for det. Det sitter så, jo i psyke og hode og den biten der sånn. Uansett om du da penser inn på noe som man kan se på som sunt, så er det jo ikke sunt, for at du mater jo egentlig bare på din egen forstyrrelse. Ja. Og det er veldig viktig også å poengtere at du kan ikke se på mennesker, på kroppens utseende, om de har en spiseforstyrrelse eller ikke. Fordi spiseforstyrrelser kommer i alle vektklasser og alle kroppsfasonger. Og det er ofte en lidelse som tystes ned av den det gjelder, fordi det ligger mye skam rundt det å ikke mestre eget matinntak og livsstilsatferd. Men jeg vet at mange fitnesscoacher sier det, at de advarer mot å begynne med fitness hvis man har en spiseforstyrrelse, og sier at hvis du har det, så ikke begynn med det. Og det holder jo ikke. Fordi at en med spiseforstyrrelse vil jo ikke si det at, ja, men du, forresten, jeg har en spiseforstyrrelse, er det greit jeg stiller i fitness? Altså, det er jo ikke sånn du møter en coach. Så det viktigste egentlig miljøet gjør, det er ikke bare å formidle det sånn i sånne enkelt utsagn, men å faktisk være veldig på det hele tiden, og få det løftet frem, sånn at kandidater med spiseforstyrrelser som tenker på å søke seg mot fitnessmiljøet, allerede har fanget opp i på en måte omtalen rundt sporten, at dette er ikke en sport vi kan anbefale når du allerede har et anstrengt forhold til din egen kropp. Ja, der tror jeg vi har en ekstremt lang vei å gå i forhold til den biten, fordi at i dag så har vi, som vi har snakket om før også, har vi ekstremt mange
coacher som overhovedet ikke er coacher eller har den erfaringen som egentlig skal til. Og det er klart det er legitimt da å si at nei, vi tar ikke imot noen som har spiseforstyrrelser, men det vet ja. Man overhovedet ingenting om i det hele tatt, om du er erfaren nei. Eller ikke erfaren heller. Så ja, prøve å ha litt mer fokus på det, og at det faktisk ikke er noe godkjent eller lurt da, å gå inn i den sporten. Ja. Jeg tror det er veldig viktig å få kommunisert det ut, sånn at det ligger som en allmenn kunnskap i det at dette er ikke en idrett man kan anbefale når man har et anstrengt forhold til kropp. Det er veldig mange som tror at bare jeg får kontroll på dette, bare lærer meg det fitnessutøverne gjør, så blir alt bra. Da blir jeg frisk. Det må vi få avlivet, den myten der, for det er ikke det som skal til for å håndtere en spiseforstyrrelse. Så, eller Andreas, andre idretter, det bør ikke bare være fitness. Ja, ja, ja. Men altså at man velger å gå inn i en annen idrett fordi at man ser at okay, de folkene som holder på med den, om det er boxing eller ski eller fitness eller whatever, så er det sånn at ja, de folkene har jo kontroll, og da kan jeg gå inn i det, for da får jeg kontroll på det. Det funker ikke sånn i forhold til din forskning. Jo, helt klart. Men fordelen med annen type idrett som du nevner her er at de egentlig har prestasjonsfokuset, ytefokuset, så du kan fremdeles med en spiseforstyrrelse gå inn i de idrettene og gjøre det bra, bare du har god oppfølging på regulering av vekta di og selve sykdomsbildet. Men hvis du går inn i en sport hvor du kun skal presentere kroppen din som et produkt, så vil du ha en utfordring. Ja, men for å følge opp... mer i en sånn idrettssportgren som vi snakker om, for det her er jo egentlig en sånn skjønnhetskonkurranse, hvor du trenger sjelden å yte noe annet enn å stå og snurre rundt fire ganger så bra. Ja. Men jeg skal følge opp det Andreas spør om, kan man faktisk bli frisk? Og det kan man jo helt klart bli. Og det er egentlig et veldig stort spørsmål som henger i psykiatrien rundt, altså behandlingsapparatet rundt spiseforstyrrelse. Kan man bli frisk? Og det, vi som har behandlet, vi ser det. Ja, man kan bli frisk. Man kan bli så frisk at man ser på det som en nesten litt sånn rar periode i livet, hvor man ikke helt skjønte hva som foregikk i kroppen og i hodet. Så frisk kan man bli. Veldig mange blir friskere på den måten at de har lært seg hva er de syke tankene mine og hva er de friske tankene mine, og har lært seg å kunne dytte unna når de syke tankene begynner å bli litt påtrengende. De har lært seg å håndtere lidelsesuttrykket, og derfor kan kalle seg friske, fordi de har normalisert adferden sin og kjenner igjen på når det syke begynner å dominere. Men det blir aldri helt borte, eller? Man har det alltid underliggende, eller? Jeg sier at noen kan faktisk forlate den delen av livet og si at dette var noe tilbakelagt, og klare å leve normalt igjen. Så for noen, så jo, du kan bare si ha det og farvel, og faktisk ikke ta hensyn til eller ha noe forhold til det resten av livet. Da. Mens jeg vil nok påstå at majoriteten handler om å lære seg å håndtere det på en fornuftig måte, og akseptere den nye meg, og vite at det finnes en liten del av meg som prøver å dra meg tilbake til det syke. Men hva er veien dit? Hva er veien mot å bli frisk? Din doktorsavhandling var vel akkurat den, hvordan man kan bli av med det? Ja, vi så på en helt ny metode, fordi at normalt vil man si at dette er en psykisk diagnose, og du trenger psykoterapi, ulike former for det, for å bli frisk. Også en psykolog eller en kognitiv terapeut vil hjelpe deg med å ordne opp i tanke- og atferdsmønstret ditt for å håndtere det bedre. Vi har brukt en helt ny terapi, og vi vil jo si at vi jobber psykoterapeutisk vi også, men vi gjør ikke det direkte ved å sitte og snakke om følelser og identifisere triggere og tanker og atferdsmønstre. Vi praktiserer gjennom å opparbeide oss et sunt og normalisert kosthold igjen, med å avlive en del myter og etablere det som er normalt kosthold igjen, samtidig som vi gir dem en opplevelse av mestring og kroppsfunksjonalitet gjennom et tilrettelagt treningsprogram. Og på sikt så jobber dette her i underbevisstheten med å skape en bedre mestringsfølelse og selvbilde og håndteringsevne og impulsregulering. For fysisk aktivitet er nemlig en viktig bit i det å lære seg impulsregulering, det at du klarer å
håndtere raske ideer om hva du burde gjort eller ikke gjort, eller sagt eller ikke sagt, ikke sant? Og det faktisk en liten del av den store utfordringen blant mange av spiseforstyrrelsesuttrykkene, det at de har en dårligere evne på å impulsregulere og håndtere endringen i stemningsskiftet i sinnet sitt. Så det å lære seg teknikker for å håndtere det, enten det da mentalt jobbe med seg selv, eller om det å praktisere og erfare hvordan man kan håndtere det på andre måter, har vist seg å være like bra metoder. Da. Mm. Ja, man må, altså, før man kommer dit, så må man jo innrømme, gjenkjenne og så videre. Og det ja. Vel en lang prosess i seg selv å innse og akseptere at man faktisk har et problem. Ja. Veldig ofte så kan det gå en ganske lang periode hvor man føler stor kontroll og at alle andre tar feil når de påstår at du har noen utfordringer, fordi du erfarer selv at du har så et bra prosjekt å jobbe med og så stor kontroll rundt det. Men jeg vil si utelukkende alle vil også erfare etter hvert at dette tar overhånd og blir vanskelig å forholde seg til. For noen blir det så stort problem at det vanskelig å fungere både psykososialt og i arbeidssituasjon, i studiesituasjon, fordi at tanken rundt mat og kropp har tatt såpass mye overhånd at det vanskelig å forholde seg til helt normale arbeidsoppgaver og forpliktelser. Mm. Finns det noen tall på hvor mange i fitnessmiljøet som kan tenkes lide av det, eller finnes det noe sånn, hva er det? Vi kan starte med å si at i befolkningen generelt så er det rundt en 10-15% som har en klinisk spiseforstyrrelse. Så mye? 10-15, ja. Og det er en litt oppjustering av tall, for det er stadig noen nye populasjonsundersøkelser som kommer og som gir oss nye tall, og det er ikke noen rykende ferske akkurat nå, men det er liksom det siste vi har sett, 10-15%. I idrettsmiljøene så er det opp mot 60%. Ja, men da snakker vi om sære grupper, ikke sant? Jeg har allerede nevnt at du har noen høyrisikomiljøer, ikke sant? Og når jeg sier 60%, så er det ikke en klar klinisk diagnose, men at de har såpass spiseforstyrret adferd at vi ser at dette er langt fra normalt. Og de har vanskelig for å håndtere det. Men hvis vi snakker om fitnessmiljøet som du spør om, så vet jeg at det foreligger veldig få undersøkelser på det. Og en av de første jeg så var en studie av kroppsbyggere, der de fant at 40% hadde tidligere hatt en spiseforstyrrelse før de gikk inn i miljøet. Så har vi vår norske undersøkelse som ble fullført nå for et år tilbake, og den viser at opp mot 30% har hatt en spiseforstyrrelse. Og det er et høyt tall. Ja, og samtidig så kan vi jo si, vi kan vri på det, så kan vi si at 70% er helt friske. Ja, ikke sant? Ja, ja. Der har du statistikk og hvordan man presenterer statistikk. 70% er faktisk 100%. Mm. Ja. Mm. Men sånn i forhold til når du og jeg begynte å stille i begynnelsen på 2000, og i forhold til nå, jeg regner med at de tallene er mye høyere nå i just fitnessmiljøet. Det har vi jo ikke noen undersøkelser på til å si. Det er fristen å tenke slik, fordi at når vi holdt på 2000-tallet, så var fremdeles dette et veldig lite sært miljø, som ville få kjente til. Og det var kanskje for kvinnenes del ikke enda fullt akseptert å skulle tenke at man skal ha muskler og utvikle atletisk utseende. Men det kom jo bare rasende på fra 1990-tallet, hvor treningssenterbransjen slo seg opp og ikke bare var gymmiljøer, men plutselig noe alle kan ta del i. Joggebølgen fra 80-tallet gjorde det akseptert for kvinner å trene også. Og så har du da den fremdrykningen av mannsidealet, hvor alle actionfigurene nå plutselig har muskler. Altså James Bond til og med gikk jo fra en avdanket litt sånn humoristisk fyr på 70-tallet til å plutselig komme opp fra stranda med brystmuskulatur og definerte skuldre, ikke sant? Så vi ser jo at alle heltene i filmene og actionfigurene som barna vokser opp med, de er jo helt preget av at det skal være muskler, og det skal ikke være muskler, men det skal være definisjoner også, ikke sant? Ser det på tegneseriene og figurene de kjøper seg. Så jeg må jo ta med meg at det er et utfordring for gutta også, når jeg er veldig fokusert på jentene. Så ja, det er et utfordring for gutta også, dette kroppsidealet. Så fra å gå fra dette særmiljøet på 2000-tallet til at vi nå står til at det er noe som veldig mange vil være en del av, og det, da igjen har jeg fristet til å skylle litt på sosiale medier, da, som gjør at vi
daglig omgir oss med impulser rundt det her med kropp og hvordan vi skal se ut og spise. Og jo, man kan godt si at dette påvirker ikke meg å se et bilde av en fitnessutøver, gjør ingenting med min psyke. Men hvis jeg ser det gjentatte bilder av fitnessutøvere hver eneste dag gjennom døgnet, dag på dag på dag på dag på dag, så gjør det jo noe med underbevisstheten din om hva slags oppfatning du har av hvordan en kropp burde se ut, og hvordan din kropp ser ut. Så det er jo sånn som altså i reklamebransjen så har vi dette branding, og jo oftere du ser en logo eller et gjenkjennende firma, jo oftere du ser det, jo mer sjans er det for at du neste gang går og kjøper det produktet. Eller, ikke sant? Og det blir det samme her. Følger du en haug med fitnessutøvere og byggere, eller om du skal være på Instagram, og Snapchat og Facebook, og det der, sånn, så får du dette her inn i trynet. Hver dag du går inn i sosiale medier, dag etter dag, time etter time, og du blir preget av det. Ja, ja. Så har det blitt en økning fra vi holdt på, Andreas, eller ikke? Jeg tror det, jeg fristet til å tro det, fordi at nå skal altså ikke man bare være tynn, for eksempel, som kvinne lenger, men nå skal man også være atletisk, og disse sosiale arenaene har da åpnet opp for at flere har fått øynene opp for en sånn type sport, hvor man kan fremdyrke skjønnhet. Introduksjon av de nye klassene, denne badebukseklassen til gutta, hvor du kan trene overkroppen og komme på scenen, eller disse bikini-fitness-klassene for jentene, hvor du faktisk nesten ikke trenger å trene, bare du deffer deg ned, sånn at du får frem markeringene litt, gjør jo at det er lett å gå inn i et miljø og være en del av det, før du faktisk har jobbet for å komme deg til en sportslig prestasjonsnivå. Da. Så det trekker nok flere folk over, også de da som er veldig opptatt av kropp og utseende, og som nå ikke nødvendigvis er opptatt av å være bare tynn, men også litt atletisk, siden det er det nye kroppsidealet. Derfor er jeg fristet til å påstå at det har nok skjedd en økning i miljøet, kroppsbygger, fitnessmiljøet med spiseproblematikk. Jeg tror vel det er en veldig riktig og naturlig tanke, selv om vi ikke har noe tallmessig bevis, og du som forsker og så videre, ikke kan liksom slå noe tall i bordet og si at ja, det er verre nå enn det var da. Men likevel så er det jo en naturlig måte å tenke på. Det er jo mange, mange flere, altså fitnessverden, fitnessmiljøet har jo eksplodert i forhold til når vi holder på med at det er mer aktivt. Så at det er flere, det tror jeg er viktig. Og da igjen da, da blir det jo veldig viktig med sånne samtaler fra personer som deg som faktisk er legitim til å komme med tall og kunnskap om dette her sånn, og hvordan gjenkjenne det, hvordan få hjelp, ikke sant? Er det noen steder som man for eksempel kan henvende seg? Kan man bare ringe Therese, liksom? Eller kan man, ikke sant, se det? Det, ja, og det er jo ikke alltid så lett å få tilgang til hjelp når man endelig tar motet til seg for å spørre om det, og fastlegene vet ikke nødvendigvis nok om hva spiseforstyrrelser er, og spesielt ikke overspisingslidelse, som veldig ofte bare blir bedt om å slanke seg, og det gjør jo ikke saken bedre når det er kropp og mat i utgangspunktet er opptatt av. Så jeg vil jo i utgangspunktet tenke at vet du og har en god dialog med fastlege, så er jo det en naturlig tanke at dette er det første stedet du henvender deg, eller som ungdom til helsesøster for å åpne opp for en dialog og få tips om hjelp. Men ellers så finnes det jo gode kontaktsteder du kan ringe inn eller mail inn eller møte opp på, sånn som på Spiseforstyrrelsesforeningen og Rådgivningsorganet for spiseforstyrrelser ROS. Og innen idretten så har vi jo sunnidrett.no, hvor du kan ringe inn på bekymringstelefon og enten fortelle om andre du er bekymret for, eller om deg selv, og få råd og tips om hvordan du skal gå frem. Og jeg tenker at det dummeste man gjør er å søke seg til en ordinær personlig trener og tenke at bare du hjelper meg med kosthold og trening, da jeg går ned litt i vekt, så blir alt bra. Det er ikke veien å gå. Nei, det ligger jo et ansvar på den kategorien, altså det som driver med lære folk å trene, coacher, PT-er og den biten der sånn, og ha øynene åpne for sånne ting. Og jeg er veldig glad for å se at mange er opptatt av trening og ønsker å trene, og jeg prøver ikke å få folk vekk fra det og tenke at muskelbygging og trening
er dumt. Det er bare det at hva er drivkraften, hva er motivasjonen din for å drive dette her? Og du skal gå hjem fra trening med en positiv opplevelse, ikke bare det du fikk pump i bicepsen og det var målsetningen, men det at du erfarer at det sliter seg litt ut, det gir deg en god følelse etterpå, og at det er med på å styrke din opplevelse av ditt selvbilde og mestringsevne, det at du har god rutine på treninga di og erfare treninga som konstruktiv, da. Ja. Det er utrolig interessant tema. Er det noe du vil avslutningsvis si? Dette er jo tematikk som går igjen i mange av forskningsprosjektene mine, så jeg må jo få lov å drive litt egenreklame. Nå har jeg nylig offentliggjort en nettside hvor målsetningen min er å gjøre nettopp slik forskningsbasert kunnskap mer lettere tilgjengelig. En ting er som forsker å sitte og skrive artikler på engelsk og publisere internasjonalt i store journaler. Jeg tror da svever det forbi de som faktisk trenger det, målgruppene som trenger å vite om det. Så derfor så har jeg nå utviklet en nettside hvor jeg skriver på norsk hva jeg forsker på og hva vi finner. Så på tfmathisen.no, som er initialene, flott. Der har vi blant annet fitnessstudien omtalt. Der omtaler vi også nå en stor kartleggingsstudie vi har av treningsinstruktører. Vi jobber med profesjonelle dansestudenter i Norge og ser på de. Det er mye dokumentasjon på hva vi fant i dette behandlingsprosjektet, som var en del av min doktorgrad. Hva vi gjorde for noen ting, og hva vi fant, og hvordan deltakerne faktisk også opplevde det, som har fremkommet også i intervjuer. Så her vil det komme etter hvert flere publikasjoner som jeg håper er interessant for folk flest. Ja, det er jo kjempebra, og det er jo et sted å gå til og lese litt om de eksemplene av det vi sitter inne også. Tusen takk, Therese. Ja, kjempebra at du stilte opp. Tusen takk for at jeg fikk lov å prate. Jeg synes det er et veldig viktig tema, så jeg må rose til dere for å ta opp dette her og våge å sette litt fokus på det. Tusen takk. Så bra, da ses vi sikkert en eller annen anledning igjen. Det gjør vi plutselig. Ok, yes. Ha det. Ha det. Ja, da har vi pratet med Therese, utrolig interessant. 30% i fitnessmiljøet som har spiseforstyrrelse, og i idrettsmiljøet var opp til 60%. 60%. Det er helt vilt. Det er helt vilt. Og i befolkningen generelt var det jo så 10-15%. Ja, 10-15%. Så. Men det er mer enn jeg trodde, både i befolkningen generelt og i fitnessmiljøet. Det er det. Så, det er ting vi ikke vet alt for mye om, og det er liksom... Ja, jeg har liksom ikke 100 spørsmål å stille, selv om jeg prøver å stille de som faller inn i hodet, liksom. Så... Mm. Så er temaet ekstremt interessant altså, og viktig, ikke minst. Ja. Så det å få ansvarlige innen våre idretter, altså som du sier, coacher, PT, teamledere, med konkurrerende og så videre, til å ha øya litt grann oppe for deg, det er kjempeviktig. Men det er sånn, Therese sa, liksom, man ser det ikke. Nej, du gör ju inte det, du klarar ju inte att se. Nej, för du följer ju med på varje gång en person eventuellt överspiser och kastar upp eller såna ting. Och vanskligt tema. Ja. Och det jag kan då se för mig är hur otroligt vanskligt det är för någon som har det och inrömmer det. Mm. Och jag tänker då kanske att det är ändå mycket vanskligare för gutter att inrömma det. Ja, för det är ju nästan helt okänt. Känner jag tror jag känt någon som du känner ingen som har nämnt det i vart fall som har nämnt att de har det. Som jag bara kan säga si att ja, han har det enda jag kan liksom igenkänna är ju liksom som jag nämnde bröderna där megaerexi grejerna att jag ser och känner en del gutter som tror de är små men egentligen så är de jättesvåra. Ja. Det kan men det är något helt annat. Ja, det är liksom inte spiseförstyrrelse. Nej, det är mer en sån och akkurat den megaerexin tror jag väl egentligen var vanligare förr. Ja, sikkert. For nå ser du ikke så mange byggere lenger heller. Nei, jeg gjør ikke det. Det er jo ikke så kult å være så svær. Nei, ikke sant. Så det er nok ikke så mye av det. Men spiseforstyrrelse, bulimi og sånne ting, det er sånn... Nei, det... Og bare det hun kalte overspising, det at man bare overspiser, men uten å kaste opp og faktisk bare legger på seg, det visste jeg ikke ens var en diagnose. Nei. Det trodde jeg bare liksom var... det er sånn, ja. Men det er jo blitt så vanlig å se, og det, hvor mange er det ikke som
som legger ut bilder av cheat dayen sin, liksom, hvor de har spist 4 sjokoladekaker og 100 sjokolader og boller og, ikke sant? For å skryte da, så jeg ser så mye drit jeg har spist i dag, liksom. Eller mer, noe som er et nytt fenomen som har kommet på YouTube, det med 10,000 calorie challenge og 15,000, og du skal liksom, og det liksom små jenter som gjør det. Ja, det jo ikke bra. Nej, det är fan inte bra. Och det uppfordrar ju liksom att det är kult och ja, ja, inte sant. Hvis du spiser jättesunt i veckorna så kan du dötta in på ett sånt måltid i helgen liksom. Nej, det är liksom ja. Det är helt vilt. Och då är liksom så du kommer till såna av dessa extrema gutta. Nu har vi akkurat haft en världsrekord satt av Haftor då 501 kilo. I men det värsta att det är så lätt. Det är inte lätt men han hade mer inne. Han hade nog mer. Jag tror han fint hade dratt en 10-15 kilo till i vart fall. Det kan gå till henne. Men när du kommer till det nivån då tänkte jag vad de gutta äter av. Jag vet ju bara Eddie Hall, han när han var aktiv, han låg ju på sån 15,000 kalorier om dagen. Så och jag regnar med att han den godaste björn som inte spiser något mindre än det. Han spiser inte något mindre än det. Det är inte något tvivel om. Men ikke sant? Man må kunna klara och bruka hodet och se att det, vet du, detta här är extrem utövare. Man så som vi snackade om tidigare med Thor i förra gången liksom. Det finns ju ingen annan sport eller idrott som man direkt med en gång man börjar att träna kopierar en extrem utövers både träning och spiseregime. Och det är klart då är det ju fare för att bli fucka på ganska många områden alltså hvis man ska göra det. Men det var det vi började med när vi började träna, ikke sant? Då läste vi flex och muscle mag och allt detta och så kopierte vi vad Coleman tränade, ikke sant? Och så lurer man på varför man i helvete inte ser sån ut. Ja. Det är ju helt sjukt. Så det ligger ju någon sån där hjärnkopplingar här som inte är helt sunda i utgångspunkt. Och det är klart när du då också i tillegg da, vil slite med sånne spiseforstyrrelser og sånn, så blir det jo ikke noe bedre. For det er jo som Therese sier, det er jo normalisert at man skal være sånn. Ja. Og det å søke til et sånt miljø, hvis du da faktisk har sånne utfordringer, og tenker at, ja, men disse gutta og jentene her, de ser ut til å klare seg kjempebra. Og som jeg selv også, jeg tenker jo sånn at, ok, har du spiseforstyrrelser, så kan det kanskje være bra at du kommer inn i et system som liksom funker, og det er sunt, og du trener, men det er det jo absolutt ikke. Nei. Ifølge hennes tall. Ja, ja, ja. Er det kan sikkert slå begge veier, kanskje. Ja, det slår begge veier. For noen kanskje blir bedre, og så noen da, så blir det bare mye verre, rett og slett. Ja, nei, utrolig viktig tema, og jeg håper liksom folk hører på det og deler det. Og, ja, og, please del. Ja, det er ekstremt viktig for oss at dere gjør, altså. Så, jo flere liksom som får med seg dette her, og still spørsmål, kommenter, og mail oss eller send oss melding hvis det er noe dere liksom brenner for å ta opp. Vi er ikke noen sånne guder som kan finne ut hva alle lurer på, så vi er avhengig av at folk kommer med innspill. Mm. Så nå hadde vi jo veldig mange av den, hva skal jeg si, voksne garden som var kjempehappy med forrige episode og de temaene og den biten vi tar opp der og sånn, og det er jo kjempeartig. Vi synes jo også det er dritmorsomt å sitte og mimre om gamle storhetstider og sånn, men vi må ha hjelp til å gå videre med hvem er det vi skal snakke med som er si, up to date og komme ut i liksom det som folk er veldig opptatt av nå, ikke sant? Der må vi ha litt innspill og sånn. Hvem er det dere vil høre om, hvem vil dere prate med, hvem dere ser på Skype, hvem dere ser i studio, ikke sant? Sånt der håper vi kan få litt hjelp til. For vi kommer til å fortsette med det. Absolut. Absolut. Ska vi faktiskt ett lite möte med chefen för IKM och proteinfabriken efterpå. Och de önskar också gå vidare och utveckla denna podcasten här till något ännu bredare och ännu större. Så kanske vi har någon spännande nyheter att komma med nästa episode. Kan den vi kan komma med lite news. Och kanske gymmen har öppnat nästa vecka, vem vet? Vem vet. Jag tvivlar starkt då men tviler på at det er det første som åpner dessverre. Ja. En høyrisikogreie av det her. Så, men det er lov å håpe i hvert fall. Så, det er det. Until next time. See you then. See you then.